Hvis du at som studentmedlem hos oss, så kan du gjestetrene over hele landet med ditt vanlige treningsmedlemskap. Du trenger altså ikke å seie opp eller fryse medlemskapet ditt når du skal hjem I sommer, for du kan bruke medlemskapet til å trene der du. Og det helt uten ekstra kostnad. Du kan gjestetrene så mye du vil mellom 15. juni til 15. august, og ellers 15 ganger I løpet av et år. Vil du gjestetrene? Ta kontakt med det senteret der du vil trene, så hjelper vi deg I gang. Husk på å ta med bevis på aktivt medlemskap og studentbevis.